bredden på kanalen 6 meter. Du var også inne på det med tallet 85 millioner kroner, sånn, så vidt jeg kan forstå deg, så ser du på dette som i beste fall som alternative facts. Dette her et tall eller fem som man skal ta med en klype salt. Tror i hvert fall det vil ta mange år før eventuelt en kanal kan realiseres. Det er en lang planleggingstid, du så, som har vært sagt, det henger, mye henger sammen med nesten alt i sentrum. Så jeg er overbevist om at det vil ta mange år før en sånn kanal eventuelt blir realisert. Hvor mange år? Om vi er ute i 2025, kanskje, men jeg håper jo at det ikke blir realisert. Det er jo det vi kjemper for, at vi ikke skal gjøre, og ikke ødelegge kanalplassen og de andre åpne plassene. Vi skal være med og finansiere noe av dette. Er ikke det helt naturlig at de er med på? Tror vi at vi får statlige penger i noe særlig størrelsesorden hvis Arendal kommune ikke betaler noe av kaka? Jeg forstår ikke denne tanken helt tatt. Kommunen er jo med på alle andre prosjekter, men bygger, når man bygger et samfunn og bygger en by, så jeg forstår ikke den ideen der. Selvfølgelig må Arendal kommune være med og bruke noen penger på dette. Det er jo helt innlysende, sånn som jeg ser det. Det er i hvert fall det jeg har lyst til å bruke mine skattepenger på. Altså, her er det viktig at vi begynner på en riktig måte. Altså, det å diskutere for og imot, det er greit nok, men det er så mange andre prosesser som vi må igjennom før vi kommer dit. Vi startet med en områderegulansplan for sentrum, og nå er dette utvidet til en kommunedelsplan for sentrum, og vi må igjennom den prosessen, enten vi vil eller ei. Sånn sett, igjen, tilbake til den ene modellen. Velger vi å kun grave en grøft vi ikke har noen steiner, så koster det jo faktisk ganske lite. Og vi tror jo ingenting blir satt i gang uten at det finnes en god, både hva kommer dette til å koste, og det må legges inn noen buffere i forhold til det man finner ut av. Og det er jo ingen som... Det kan være overskridelser i alt man gjør, men visste dere at det koster hver eneste innbygger i Arendal 2500 kroner, så har vi kanalen. Og da har vi samlet inn 100 millioner. Det er ikke mye, vet dere. Jeg tror kanalene kommer til å skje. Men når og hvordan, det vet jeg riktig talt ikke. Jeg tror kanalen er en god idé. Jeg støtter kanalen med et par forhold. Jeg er litt usikker på om finansiering er nok en veldig vanskelig sak her. Og kommunen må, som Mats Arnesen sa, kommunen må være villig til å stille opp for å gi penger. Så jeg tror ikke vi klarer det på 9 år. Min drøm er at kanalen i Arendal blir bygget i løpet av senest 10 år. Det drømmer jeg om. Om ikke lenge så begynner vi å grave kanaler. Snart får vi gitt Arendal den gaven den trenger og fortjener. Endelig så er kanalen snart tilbake innen 2023.